Velkommen til denne tekniske guiden om iRobot Roomba E5. Vi Kelatos Informática, spesialister på teknisk reparasjon. Vi henter enheten din hjemme hos deg, utfører en gratis diagnose og sender deg et tilbud før vi reparerer. Ingen telefonsamtaler, ingen turer. Vi holder til i calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Praktisk, transparent og profesjonelt. Lenke i BS kroner i velsen. Mange brukere opplever at iRobot Roomba E5 ikke klarer å holde seg i gang i mer enn 5 minutter. Dette kan skyldes et sviktende batteri eller tilstoppede filtre. Hvis dette ikke blir reparert, kan det føre til dårligere rengjøringsresultater og en kortere levetid for robotstøvsugen. For å utføre denne reparasjonen trenger vi noen verktøy, en stjernes kroneruttrekker, en liten flat kroneruttrekker, en ny batteri og et nytt filter. La oss begynne med å åpne enheten. Først kroneru via bunnen av Roomba ved å bruke stjernes kroneruttrekken. Pass på å holde kroneruene på et sikkert sted så det ikke går tapt. Når bunnen er fjernet, vil vi se batteriet. Det er plassert på en lett tilgjengelig plass. For å finne det, se etter den delen som er festet med kroneruer. Fjern kroneruene som holder batteriet på plass. Når kroneruene er fjernet, trekker du batteriet forsiktig ut av enheten. Pass på at du ikke drar i kablene for hardt, da dette kan skade dem. Nå har vi det gamle batteriet ute. Ta det nye batteriet og plassere det på samme sted som det gamle. Sørg for at kablene er tilkoblet riktig og at batteriet sitter godt på plass. Når batteriet er byttet, kan vi gå videre til filteret. Filteret er ofte plassert nær inntaksområdet. Fjern det gamle filteret ved å trekke det forsiktig ut. Sett det nye filteret på plass. Husk å sjekke at det sitter ordentlig. Nå er det på tide å sette bunnen av Roomba tilbake. Kroneru alle kroneruene tilbake der de hørte hjemme. Hvis dette begynner å føles for komplisert, husk at vi hos Kelatos henter enheten din hjemme og sender den tilbake reparert. Når alt er kronerød på plass, kan du slå på Roomba for å sjekke at alt fungerer som det skal. For å unngå at problemet gjentar seg, anbefaler vi å rengjøre filteret regelmessig og bytte batteriet ved behov. Husk at det er viktig å ta vare på robotstøvsugeren for å sikronere optimal ytelse. Hvis du ikke vil risikere skade enheten din, hos Kelatos henter vi den, reparerer den og leverer den hjem til deg overalt i Norge. Lenke i BS kroner i velsen.